halv fem når kan være med og sitte på med Larsen I senere I dag. Der må du være snill og kjøre fram umiddelbart klasse 2. Kjør ned. Thank you.
Reiser seg inn bak Thank you.
tiden. Og stående fingeren på det tiden. Tredje tiden med det med sin
Subaru Impreza. Vi skal kjøre ferdig i klasse 5, så venter vi med klasse 6 etter 39 år. Kommer her.
Gjør 20 minutter,
Oh,
Oh,
Jupiter for gold.
triumf. Hold on.
Thank you.
Og da er vi i klasse 3.
Thank you.
I
82 i øra. Ja. Thank you.
Det er hans beste tid i dag. Er det hans som kommer her?